Hei, Per Olav Lund hos Gustavsen AS her. Vi skal nå med denne videoen vise dere litt hvordan dere kan komme i gang med modellbygging. I dette tilfellet en dioramabase. Så vi har da lagd denne her og vil gjennom videoen vise dere steg for steg hvordan dere kan benytte dere av de forskjellige produktene som vi selger og de produktene du finner egentlig rundt deg i hverdagen. Modellbygging er ikke en dyr hobby. Det er bare snakk om å være kreativt og bruke ting du finner både rundt deg hjemme og i naturen. Så følg med og lykke til! Da har vi kuttet til styroformen, som vi skal lage en base til selve modellen, samt at vi har lagd en base for å lage en mur som skal på den basen. Så neste jeg skal vise nå er hvordan vi preger inn murstein i den muren her sånn.
Da muren vår ferdig. Da det tid for å få på litt farger. Og da skal vi bruke akrylbaserte farger. Og da går det i rust og røde toner. Ok, da muren vår ferdig malt. Fått tørken 2-3 timer. Så det klar for fuging. Da bruker jeg en pasta her sånn. Fra AK. Det egentlig en snøpasta, men for å simulere snø, men funker også veldig bra som mørtel. Bruker rett og slett bare en sparkel. Og gjør egentlig som du ville gjort med en flisevegg. Sånn. Tar en våt svamp. Tørker rett og slett vekk sånn. Sånn, det var det. Da lar vi den tørke skikkelig før vi toner ned den hvite fargen litt.
Sånn, da tenker jeg vi anser oss som ferdig. Da har vi sittet og flikket litt på med forskjellige toner, mørke toner. Også litt grønt har vi også kjørt på litt mer for å få litt grønske effekt, i og med at dette en gammel, sliten mur. Så da sier vi det bra, og så skal vi få montert denne på basen. Ok, da har vi kommet fram til at vi skal være treverk. Det vil si vi skal gjøre dette treverket slitt og gammelt, så det passer inn i den scenen vi holder på å bygge. Da begynner jeg rett og slett med en vanlig rørepinne. Bare splitter den opp, så får du fort tre planker ut av en sånn en rørepinne. Bruker her en mørk brun og en svart farge. Sørger egentlig bare for at man dekker alt til lyse treverket. Og lar den tørke. Så tar jeg rett og slett et veldig fint sandpapir. Så du får da en litt gråhålig slitt tone på det treverket. Da har du en bra base for å jobbe videre med fargen du vil ha på gjerdet. Vi har valgt å ha en rødfarge på dette gjerdet. Teknikken er da som følger at vi bruker en helt vanlig white sprit og dynker skikkelig på. Sånn. Så tar vi rød akrylmaling. Det høres jo litt rart ut å blande både akryl og white sprit basert farge, men det er jo den effekten som oppstår da, som vi gjerne vil oppnå da. Rødfargen har fått tørke 5-10 minutter. Jeg har også delt opp nå planken til den størrelsen jeg skal ha på det gjerdet jeg skal bygge. Sånn. Så tar jeg en skalpell og risser veldig forsiktig. Bare sånn i overflata på rørlakken. Så har vi teip. Sånn. Så har vi på overflata og ser at den drar med seg mye av den røde malingen og simulerer da avskala slitt overflate. Og da den planken klar for litt videre væring med bruk av akrylfarger. Jeg bruker ofte en sort eller en mørk farge. Og toucher litt forsiktig kantene sånn. Og sitter egentlig bare og prøver seg frem og leker seg litt med forskjellige typer effekter. Kan også legge på litt grønt. Så det blir litt sånn mosegrønt. Sånn.